Men den dustern, det är liksom det jag gör nu, visst du ser det. Oj! Oj! Allt under kontroll, allt under kontroll, allt under kontroll. Måten du ble finnet på, det var jo ikke meningen engang. Nei. Men han mistet jo en, sin bil. Bare se hvordan du gjorde liksom når du velgte mellom ally og horde. Åja. Jævlig sprøtt, bare gjenger bort til en sånn to folk. Han ene ser du er ork, og han andre er normal dude. Og så er det liksom...